Velkommen. I dag skal vi prøve ut forskjellige indikatorer på løsninger med ulik pH. Men først skal vi se litt nærmere på hva en indikator er for noe. En indikator er et stoff som gir oss et synlig tegn, oftest gjennom fargeendring, når vi har eller ikke har en viss konsentrasjon av et stoff som indikatoren reagerer på. Som sagt er en indikator en kjemisk forbindelse som brukes til å bestemme tilstedeværelse og konsentrasjon av diverse stoffer. Eksempel på bruk av indikator er redoxindikator, kompleksionindikator og pH-indikator. Det er bare en av disse indikatorene vi skal gå inn på, og det er nemlig pH-indikatoren. De andre er ikke pensum. En pH-indikator er en kjemisk forbindelse som har den egenskapen at den har forskjellig farge ettersom at den er i surt eller basisk miljø. pH-indikatorer har også et såkalt omslagspunkt, altså det punktet hvor det skjer en fargeendring. For eksempel, pH-indikatoren lakmus har en rød farge når den er i surt miljø, og den har blå farge når den er i basisk miljø. Som vi ser ut fra skalaen, så er omslagspunktet til lakmus mellom pH 5 og 8. I omslagspunktet vil løsningen ha en lilla farge. Her har vi en løsning som har lav pH, uten tilsatt lakmus. Det øyeblikket vi tilsetter lakmus, vil fargen bli rød. Hvis vi så tilsetter base til løsningen, vil fargen endres til lilla, og så til blå, siden pH endres. pH-indikatorer brukes dermed da som en visuell indikasjon på at en løsning er sur eller basisk. For mer informasjon om syre og base, og om bruk av indikator i syre-base-titrering, se videoen om analyse av eddiksyre fra kjøkkenet. Og så til dagens fun fact. Hvordan kan nype-te fungere som en indikator? Tenk på hva en indikator er for noe. Og så får vi se på slutten av episoden. Og så skal vi gå gjennom utstyrslista. Her har vi det utstyret vi trenger for å gjøre dette forsøket. Her har vi syre, her har vi buffer, og her har vi base. Her fremme har vi indikatorene BTB, phenolphthalein og metylrødt. Her har vi tre reagensrør, og der har vi plastpipetten. I dette forsøket skal vi teste tre indikatorer, BTB, phenolphthalein og metylrødt. Det skal vi gjøre med å dryppe indikatorløsning i en surløsning, en bufferløsning med pH 7 og en basisk løsning. Nå drypper vi BTB i en surløsning. Vi observerer en gul farge. Nå drypper vi BTB i bufferløsning. Vi observerer en grønn farge. Nå drypper vi BTB i en basisk løsning. Vi observerer en blå farge. Nå drypper vi phenolphthalein i surløsning. Vi observerer ingen fargeendring. Nå drypper vi phenolphthalein i bufferløsning. Vi observerer ingen fargeendring. Nå drypper vi phenolphthalein i basisk løsning. Vi observerer en rød farge. Nå drypper vi metylrødt i surløsning.
Vi observerer en rød farge. Nå drøper vi med tyllrødt i bufferløsning. Vi observerer en gul farge. Nå drøper vi med tyllrødt i basisk løsning. Vi observerer også her en gul farge. Her ser vi de fargeutslagene vi observerte med de forskjellige indikatorene, i henholdsvis sur løsning, bufferløsning og basisk løsning. Vi ser at resultatene stemmer godt overens med de kjente fargespektrene til indikatorene, som vi ser her. Vi spurte tidligere om hvordan NyPT kan fungere som en indikator. Svaret er at NyPT inneholder stoff som vil endre farge etter om det er surt eller basisk miljø, og derfor vil NyPT fungere som en indikator. Her ser vi NyPT i et reagensrør. Når vi tilsetter base, ser vi at fargen endres etter hvert som løsningen blir mer basisk. Om vi så tilsetter syre, vil vi reversere fargeendringen. NyPT er altså en pH-indikator, da det inneholder et stoff som endrer farge ved endret pH. I løpet av dette forsøket har vi sett på hvordan indikatorer fungerer. Vi har også lært at det finnes mange forskjellige typer indikatorer.